God dag, alle sammen, og hjertelig velkommen tilbake. Svingdal, mitt navn er Fredrik, og i dag så er vi tilbake med The Hunter. Et spill som dere har savnet. Her skjer det i kommentarfeltet, dere har savnet det. Så utrolig fett. Akkurat nå så er vi in-game. Det jeg tenkte vi skal ta og gjøre er å fortsette på oppdraget, eller da objektivet som vi da har. Og det er å da dra til Hope's Camp, som dere ser her. Vi skal ta og dra til Hope's Camp for å da se på hva han har og for å se på det oppdraget han har å da gi til meg. Så det går jo en liten løype her nå. Kanskje vi skal ta og dra dit først og fremst. Så tar vi bare og kjører så fort vi kan. Og her vet du, her ser dere, her er det masse av spor. Men så mye lyd som jeg lager, så kommer det å nærme meg en gang et dyr eller. Ok, så her, ja, her faktisk er det en liten vei som går også. Sikkert mest beregnet for dem som går, men hallo, hvem er det som egentlig går nå til dags egentlig? Hallo, vi har ATV. Vi bruker ATV-en. Spørsmålet er om her går over vann eller ikke. Og det gjorde han faktisk akkurat ikke. Her er vann. Åja, ok. Det er ikke vann her, nei. Ok, ja, men så det så ut så rett. Så enkelt. Easy peasy. I want to squeezy. Lemon squeezy. Og så vet du, skal vi se her nå. Vi følger fortsatt ATV-en for oi. For at vi kommer nok til Hope's Camp snarest hvis vi tar og følger veien her. Så nå setter jeg et waypoint til Hope's Camp. Den er vel rett borte her. Den er ca. 250 meter unna. Her ser vi også at vi har funnet noen informasjonstårn eller varde, eller hva vi egentlig kaller det. Sånn hopper vi av, og så bare inspekter det. Lore unlocked, entry to the codex. Det er fett da, her får vi i hvert fall noen XP, så får vi sikkert noen cash rewards eller bakka. Men det er bra da, vet du. You're getting close, Hope mentions things, some tracks in the mud. See if you can find them. Some tracks in the mud. Ok. Ja, men se her, vet du. Her har vi Hope's Camp. Den ser vi her. Ah, så stilig. Så tøft. Her var en skikkelig camp også. Men vet du, den ATV-en der, den der ser ut som den lever sitt eget liv. Jeg kødde ikke. Den var jo jo helt på annen, ass. Men her er det landmark, vet du. Attention, attention. Ey. Så fett. Find the tracks at the path, tror jeg det stod her. Så her har de inkludert absolutt alle detaljer. Og spade og gryte og jeg aner ikke. For å være ærlig. Men her, vet du, her var det noen spor som dere sikkert ser. Og de er her. Og her er det, hva er det her da? Åh, det er fotspor! Det er fotspor fra et menneske! Det er fotspor fra et menneske! Nei, men så stilig! Kanskje vi kan da finne Hope? Så stilig! Åh, så rått! Det hadde ikke jeg forventet meg i det hele tatt at vi skulle finne menneskespor. Jeg var så seriøst sikker på at det var bare dyr som var mulighet til å finne her, men faktisk, det er menneskespor her, så vi har faktisk mulighet til å finne Hope også. Ei, det er stilig! Skal vi se, her er noe spennende trær, vet du. Fy flate, dette er jo et utrolig spennende spill også. Alle dager ser det som jakka hennes. Eller skjorta hennes. Og her, skal vi se om vi ikke fortsatte her. Hvor nasse leder til oss, skulle du si. Han skifter retning, eller ikke en rett frem. Hope. Han forsvant. Det var jakka hennes. Jakka hennes forsvant der. Eller sporen forsvant her. Skal vi se, her går den, ikke sant? Den går her, og så er det den her. Fake photo for the tracks. Ok. Ja, men det skal jeg ta og gjøre. Skal ta frem kameraet mitt, mitt iPhone. Sånn. Og så ser vi her, vet du. Så her er stjernefotograf. Der, ja. Kjempebra. Og så exiter vi. Dette er morsomt, ass. Dette er ganske artig, faktisk. Jeg tror jeg var jo så ivrig og skulle følge etter alt sammen, men det skulle jeg tydeligvis ikke gjøre. Jeg skulle tydeligvis ta bilde av alt sammen. Ok. Ja, men du, det er jo spennende. Skal vi se, her hører vi noe. Her er det en warning call. Men da må jeg sikkert ta bilde av absolutt alt, da. Der også. Og så har vi der det startet. Det er her det startet. Og da, sånn. Nå har jeg tatt bilder av absolutt alt av fotsporene. Så nå kan jeg ikke klage heller. Ok, men siden da Hope-personen her har forsvunnet, så må jeg rett og slett ta på meg detektivhatten min. Jeg har ikke noe så veldig bra detektivhatt, men det her er nærmest seg sin. Adidas-capsen min, det er nærmest seg sin med en detektivhatt. Ok, så hva er det egentlig som har da skjedd med personen her Hope? Vi har da fulgt hele sporene hennes, eller alle fotsporene fra campen, og han har forsvunnet og lagt igjen et skjerf, en t-skjorte. Jeg er faktisk jævlig usikker på hva det er. Det skjer sånn som tidligere for personen. Og det går heller ingen spor videre fra det punktet her. Så hva er teorien egentlig på det her mysteriumet? Hva tror vi egentlig som har skjedd med personen som heter Hope? Og min første teori er at det har kommet aliens og tatt den, rett og slett. Han har bare gått helt fredfullt her. Skal sikkert ta et bytte. Så skjer det sikkert en bjørn borte her. Og så kom det bare aliens etter over og tok den der.
Det er min første teori. Min andre teori er at Hope, ja, han var på jakt, han døva her, og en bjørn kom og spiste den opp. Ja, og det er egentlig mine to teorier på det her. Objektivet sier jo det at skal travel to Hope's camp, det har jeg gjort, find tracks at camp, og take photos of the tracks. Og hva er det jeg har gjort da? Jo, jeg har nettopp gjort det nå. Men hvis du ser på kartet, så er kartet veldig stort. Det ser vi, og vi har ikke oppdaget absolutt alt sammen. Og for å oppdage mer, så må vi også følge oppover her. Men sporene til Hope går bare fra campen, som er rett på trærne her nå, og bort hit. Og vet du, nå, vet du, den svartbjørnen der også, nå er den så ivrig på å ta meg. Den er sikkert ikke ivrig å ta meg, men vet du, den er så seriøs som nærme nå. At jeg har ikke noe, jeg har rett og slett ingen valg, jeg må ta den. Så kom, det er svartbjørn, kom, så der ja, der stikker den av. Ikke stikk lenger nå. Der ja, nå snur den, herlig, nå snur den, kjempebra. Nå brukte han den der fella mi, ikke sant, eller fella mi, nå brukte han den der, den her, ikke sant. For nå lokker jeg til, eller til meg, svartbjørn, for han tror at det er en hjort, og da vil han er sulten, ikke sant. Han her, Big Daddy, han er sulten, sulten på mat, og da lurer jeg meg at her borte er det en hjort, kompis. Her lurer jeg meg å si at borte her er det en hjort. Skal vi se, du, der har vi en. Å, der kommer en, du, der kommer en. Å, fytti katta, nå springer jeg nå. Å, fytti steke, dra meg i rasteplattene. Nå kommer en. Uh-oh! Bruk en gang til. Halla, kompis, halla. Vil du komme bortover her, eller? Så kan jeg få et klient headshot på meg. Bare smekke til en headshot. Kom, gira. Jeg bruker den her. Kanskje mer gira på det jeg lukker frem nå, egentlig. Og så bruker jeg den her i gang. Svartbjørn. Svartbjørn. Må du gjemme deg bak trærne da. Kom hit da. Kom hit da, mamma titta. Oi. Treet har en tisset, ass. Nei, usk for jeg ikke si det. Bjørn er fortsatt der, altså. Hva han driver med nå? Han lagt seg ned for å søve, eller? Han sitter. Han resting. Han er sliten, han kompisen min. Han er sliten. Ok, du er sliten, kompis. Bang! Og han er ned. Er han ned? Jeg har sjakket av. Han sjakket av. Uh-oh. Store bjørn i livet. Og fytte i katta. Han stakk fort, ass. Han stakk fort. Nei, det døva han. Han døva rett opp med. Kjempebra. Han døva jo med en gang, da. Vital hit. Just now, så sprang han hit, tror jeg. Og så døva han her. Skjena, store bjørn. Det skjer, store bjørn. Rett i høvet. 100%. 1240 cash for det her. Det er heftig, ass. Det er heftig, jeg virkelig si. Nice. Han resta jo. Ja, fett, ass. Men, nå tilbake. For det er en ting vi fortsatt ikke har fått svar på. Og det er nemlig, hva var det som skjedde med Hope? For detektiv Nordavind har ikke gitt seg noe. Han har ikke det. Han lurer svært mye på hva som har skjedd med Hope. Så vi drar tilbake til åstedet, eller vi drar tilbake til steden hvor han sist da ble sett. Og han ble da sett fra campen her. Det var da sist når Hope da ble sist sett. Og de fotsporene er fersk og fin her. Her kan vi faktisk bygge noe av, ser det som. Ja, skal vi ta bygge noe av, eller? Det kan vi ta og gjøre. Hey, hunting structure. Ok, ja, men så tøft da, vi har satt opp en liten hunter structure. Det er fett da, rett av en camp. På denne campen her ble Hope, våres person, sett sist gang. Og fotsporene leder herifra, starter i alle fall her. Og så ender alt sammen, at med treet hvor vi var i sted. Så hva er det egentlig som har skjedd med Hope, tror du? Hva er det som har skjedd med han? Det lurer jeg på. Her er et mysterium som ikke har blitt løst. Men som må bli løst. Vårets oppdrag er å ta bilder av off-tracks. Og det er jo av selve løypa, vil jeg si. Eller av fotsporene. I don't really know. What took years? Jeg har i alle fall tatt nok bilder til å fylle opp et årsalbum med Hope. Så, hva er det egentlig som har skjedd med Hope?
Tror du at du har en teori, eller vet hvor Hope har blitt av, så ta gjerne og legge den i en kommentar, og fortell meg etterhånd om hva egentlig du tror som har skjedd med personen her. Hvis du liker videoen, så ta gjerne og legge den en tommel opp, ta gjerne og legge den i en kommentar, som sagt. Og ta gjerne og abonner på kanalen min hvis du ikke har gjort det fra før av. Ellers, hvis du ønsker en fortsatte på her, så husk å klikke den tommel opp igjen. Og husk å kommentere deg at du ønsker en fortsatte på her. Så får du ta og følge meg på Facebook, du får ta og følge meg på Instagram, du får også ta og legge meg til på Snapchat. Du finner linka i beskrivelsen, så det er kjempe mye enklere enn at jeg bare står og sier det. Så ellers så får du ha en fantastisk fin dag videre, så snakkes vi i morgen med en ny video. Ok? Ha det bra.